Dette er i stil med følgende lag. Filip Floberg Jensen. Anders Treffer. Sindre Gipsen. Sebastian Murgaard Hansen. Mats Holt. Alf Øyvind Aslesen. Knut Arlander. Henrik Radal. Trym Langløs. Jørgen Beck. Og Magnus Jakobsen. Sander Weidmann. Henrik Haugan. Mathias Bjerkøy. Og Andreas Kopperland. Thank you.
Nødderøy øker ledelsen til 3-1 ved spiller nummer 6, Mats Holm. Så var en god del av dere som også var her i fjor, da som underårig i 13-årsklassen. Dere kom da på en D3-plass. I år tok dere hjem bøtta. Få fram...